Dette foredraget her er for så vidt et litt vanskelig foredrag å holde. Jeg skal ikke på en måte gå inn og være veldig fagjuridisk på noen som helst måte, fordi det tror jeg er strengt tatt uinteressant for publikum. Jeg regner med at foranledningen for dette er et foredrag som jeg holdt på NTNU for noen år tilbake. Et foredrags rekke som for øvrig fikk litt mye blest. Jeg tror ikke det var på grunn av meg, men kanskje på grunn av noen av de som kom etterpå. Men i hvert fall der påstod jeg at hvis du sammenligner Israel og deres overholdelse av folkeretten i forbindelse med krigføring og militæroperasjoner med de aller fleste land som det er naturlig å sammenligne Israel med, så tror jeg konklusjonen blir den at Israel kommer ut godt over gjennomsnittet i forhold til overgrep på humanitærretten. Og det er en påstand som jeg absolutt står ved. Og så er spørsmålet, kan jeg empirisk dokumentere dette? Nei, det kan jeg jo naturligvis ikke gjøre empirisk. Men jeg skal si litt om hvorfor det. Men først så skal jeg bare gjøre det helt klart at det jeg snakker om her, det er det som man i folkeretten kaller for ad in bello. Det er ikke det som vi kaller for ad bellum, som er spørsmålet, har Israel rett etter folkeretten til å være okkupant på det som defineres som okkupert palestinsk territorium? Har de rett til å gå inn i Libanon i 2006, og så videre, basert på selvforsvar, og så videre? Altså spørsmålet om begynnelsen på konflikten. Det jeg skal snakke om, det er hvordan de opptrer når de er i en væpnet konflikt, og det er de jo for så vidt, om ikke på permanent basis, så er de det en god del. Altså når Israel driver med militære operasjoner. Men det vil altså da si at dette her handler ikke om hvorvidt det er en lovlig eller ulovlig okkupasjon, og så videre, og så videre. Det er ikke et spørsmål som jeg forholder meg til. Jeg snakker heller ikke om legitimiteten, som ikke handler om hvorvidt det er riktig, eller, altså hvorvidt det er lov eller ikke lov etter folkeretten, men heller ikke hvorvidt det er riktig eller ikke riktig. Det tar jeg heller ikke stilling til. Så bare vær helt klar på det, at det er ikke en del av det som er temaet her. Men det er jo et problem også, fordi at når man snakker om Israel som overgriper, så er det jo ofte fordi man blander dette, ikke sant? Man mener at jo, dette var ulovlig. Og så kan man komme med forskjellige årstall. Eller så kan man mene at nei, det var lovlig, og derfor så. Ikke sant? Men veldig ofte så handler det først og fremst om hva som er legitimt da. Men legitimiteten har jeg ikke noe mer ekspertise på enn nær sagt hvem som helst andre. Så det tar jeg ikke opp til diskusjon. Og der er det sikkert veldig mange ulike syn, både i salen, og det er sikkert en del av de som er uenige med meg, og så videre. Men det skal jeg heller ikke diskutere, fordi dette her handler egentlig ikke om det som sådan. Men når det gjelder å skulle sammenligne Israels militæroperasjoner, altså Israel som militærmakt, og i hvor stor grad de overholder folkeretten, i forbindelse med den type militæroperasjoner, så er det jo en god del utfordringer rundt det å skulle sammenligne det med andre land. Mange utfordringer. Det er både fordi at det er få konflikter som har den type lignende partsforhold som det Israel-Palestina-konflikten har. Varigheten i denne konflikten her er av en annen type enn de fleste andre konflikter. Den har pågått veldig lenge, og det påvirker også hvordan israelske militære forholder seg til ulike typer konflikter. Ikke minst det faktum at du har både sånne episoder som flotillaen, som egentlig handler om politimyndighet, men hvor militæret utøver det. Ikke sant? Det er en type ting som israelerne har hatt mye av. Du har
det israelske militæret som skal vi si en slags beskytter av israelske bosetninger på Vestbredden, hvor de har en mer sånn ja, slags politimyndighet der også, men mer I en sånn beskyttende modus. Og så har du lavintensitetsoperasjoner, som da ofte skjer I tilknytning til det, altså på Vestbredden. Og så har du det som mer sånn full insurgency, opprørsmotstandere, som de har I stor grad på Gaza. Og så har du det som for eksempel skjer I Libanon, når de står overfor Hezbollah, eventuelt da, med eller uten libanesiske soldater, eller syriske for så vidt, militære og så videre, som mer sånn fullskala krig, og så har du de konvensjonelle motstanderne som Israel har hatt opp igjennom. Så det på en måte, Israel opererer på alle disse nivåene, og det det veldig få andre militære, altså få andre land som gjør. Hvis vi ser på Norge, så har jo vi I Afghanistan drevet med det som sånn blanding av militære som politi og sånn lavintensitets motstandere, og så har man nå Libya I fjor, som jo var noe, det var en mye mer sånn konvensjonell motstander, men hvor Norge jo selvfølgelig bare var I luften. Ikke sant? Så men Israel har på en måte alle disse. Det gjør det veldig vanskelig å sammenligne Israel, fordi man må eventuelt sammenligne med flere andre. Det også det at Israel-Palestina-konflikten, det kanskje det som det aller viktigste, og det skal jeg snakke en del om, den definitivt helt uten sammenligning mest synlige konflikten I verden I dag. Og det ikke bare I Norge, som vi snakket om I forrige time, holdt jeg på å si. Det gjelder jo også I nesten alle land I verden. Altså hvis man reiser til Thailand, kan man plutselig få voldsomt brennende meninger om Israel-Palestina-konflikten. Eller på Filippinene, altså veldig mange steder som veldig off, også I forhold til religiøs affiliering med parten og så videre. Det en konflikt som følges veldig tett internasjonalt. Men det viktigste kanskje at militære operasjoner I de aller, aller fleste land, de jo klassifiserte. Det klassifisert informasjon som man ikke kan bare gå på nettet og få beskjed om hva som har skjedd, og så videre, og så videre. Også når det gjelder militærets oppgjør internt, så det ikke alltid at det tilgjengelig. Sant? Hva som for eksempel rules of engagement, som på en måte de reglene som militæret benytter for visse typer militæroperasjoner, det ikke tilgjengelig informasjon. Ikke sant? Norge har aldri snakket om hva slags rules of engagement vi har I Afghanistan, fordi det naturligvis militære hemmeligheter. Ja? De snakker ikke engang om hvordan vi klassifiserer det som konflikt. Det gjør vi ikke her I Norge. Det har vi ikke snakket om I det hele tatt I Afghanistan, fordi det unntatt offentlighet. Ja? Og det gjelder for alle andre konflikter. Og jo nærmere du kommer konflikter hvor det handler om strengt tatt nasjonal sikkerhet, det gjør det jo ikke for Norge I Afghanistan I en sånn snever forstand, og heller ikke I Libya for så vidt. Men det gjør det jo for Israel og mange andre land I sine konflikter. Amerikanerne litt annerledes, for de definerer på en måte sin nasjonale sikkerhet på en litt annen måte. Men det gjør at dette her jo, det ikke tilgjengelig informasjon. Og det gjør også at det blir vanskelig å sammenligne. Altså. Dette med israelske militære operasjoner på alle. Og så problemet rundt altså problemet. Den, altså israelske militære operasjoner, hvis vi sammenligner de med de fleste andre militære operasjoner rundt om I verden, så de overeksponerte. Ikke bare I media, men på mange andre måter også. Dette her jo for så vidt en velsignelse, I den grad man kan snakke om det, når man snakker om dette temaet her. Det jo jeg, for jeg har jobbet med det så lenge, så jeg har opparbeidet meg en relativt sånn kynisk holdning til det. Så hvis dere blir støtt, så ber jeg om unnskyldning. Fordi at reglene, de beskytter bedre de ment å beskytte. Ikke sant? Hvorfor det? Jo, fordi at israelske aktører som holder på med militære operasjoner, som ikke det sånn undercover, som selvfølgelig helt off.
de følges med argusøyne internasjonalt. Ikke sant? Når du har flotilla-episoden, eller i forbindelse med Gaza-krigen, så går det, altså, det går kun dager før det internasjonale samfunnet møtes. Det går uker, så har du trommet sammen en eller annen ekspertkomité som skal følge opp dette her og se. Og så går det et par måneder, og så har du en rapport, så diskuteres det hvordan man skal gjøre dette, og så videre. Så. Så, og det er på en måte på de der formelle planene. De aller, aller færreste andre konflikter opplever det. Men det er klart, det gjør at israelske aktører er jo også klar over dette her. Og det påvirker antageligvis i positiv retning. Det ville det gjort med enhver, rett og slett. Det som også er en av velsignelsene til Israel er at i og med at det er det, den konflikten som følges mest, så skaper den også presedens på en helt annen måte. Det vil jeg i praksis si, det er ikke bare i Norge man blir veldig opprørt når man ser palestinske barn som lider på grunn av militære angrep fra Israel. Det skaper voldsomme reaksjoner i veldig mange land. Men det er fordi at vi er mye nærmere, fordi vi følger konflikten fra dag til dag, så har man mye, mye nærmere forhold til offrene. Og det gjør at når for eksempel NATO bruker klasevåpen i Kosovo i 1999, så er det masse rapporter om problemene med det. Når amerikanerne og britene bruker klasevåpen under invasjonen i Irak, som tok livet av veldig mange sivile, så var det ingen som var egentlig spesielt interessert, selv om man hadde hatt disse rapportene for så vidt, ikke så veldig mye dekning rundt det heller, om hva som har skjedd i Kosovo. Men så kommer Libanon-krigen, hvor israelerne bruker klasevåpen i Libanon mot Hezbollah. Hezbollah brukte jo også klasevåpen mot Israel. Det ble ikke dekket på samme måten. Det var ikke så omfattende heller, men det var Israels bruk av klasevåpen i Libanon gjorde at det ble så mye oppmerksomhet i hele verden rundt konsekvensene av bruk av klasevåpen, at man fikk en klasevåpenkonvensjon som Norge da var med på å kjøre frem og forfatte og så videre, som er selvfølgelig veldig bra, og det er jo ikke bare for palestinere eller for libanesere, eller for så vidt etter hvert også for israelere selv, men for veldig mange offer i veldig mange konflikter rundt om i hele resten av verden. Ikke sant? Så det er jo det som er liksom litt av paradokset her, da, fordi så mange ser på konsekvensene av israelsk bruk av militære virkemidler, så skjer det noe med verdenssamfunnet, fordi vi har det så tett opp. Og det er ingen andre konflikter som har den funksjonen der. Men for israelerne selv så er jo dette litt av en forbannelse. Og det er delvis, altså i tillegg til at dette her voldsomme fokuset selvfølgelig låser konflikten og en masse andre ting. Når det gjelder selve overgrepsdynamikken, så er det klart, israelere er litt sånn, ja, men ikke sant, hva vi enn gjør, så vil det internasjonale samfunnet bare allikevel si at vi er overgripere, så det spiller egentlig ikke så stor rolle. Ikke sant? Og vi ser jo det. Jeg som humanitærrettsjurist, når jeg går gjennom noen av de rapportene som har kommet om Israels militære operasjoner de siste tre år, både rundt flotillaen og Goldstone-rapporten, så river jeg meg jo i håret. Ikke sant? For her sies det ting om folkeretten som faktisk ikke stemmer i forhold til hva som er en krigsforbrytelse eller ikke i dag. Fordi det er ikke skrevet av humanitærrettsjurister. Det er veldig det er på en måte politisert allikevel, eller det er skrevet med tanke på prosecution, påtale. Det er mange grunner til at det kanskje faglig sett ikke holder mål, og da blir israelerne utrolig frustrerte og sier altså, spiller det ingen rolle om vi gjør del av det, når vi uansett får beskjed av FNs menneskerettighetsråd om at dette her er krigsforbrytelser. Så. Og det er jo ikke nødvendigvis positivt heller, hvis man på en måte... Fordi det skaper også en sånn slags, ja, det spiller ikke noen rolle, fordi at du vil uansett si at det vi gjør er feil. Og så har du selvfølgelig også den argumentasjonen som dette skaper hos israelere om at dette her er en helt spesiell greie.
Ikke sant? Så vi trenger ikke forholde oss på samme måten som for eksempel NATO gjør i Afghanistan eller NATO gjør i Libya, fordi dette noe helt eget. Så det også på en måte noe av problemet med den overeksponeringen. Men i utgangspunktet her så vil jeg si at det gjør at det først og fremst en god ting, både for israelere og palestinere, at det så mye fokus. Det som litt av grunnen til at Israel har en slik posisjon som det har, og på en måte blir gjenstand for så mye oppmerksomhet, det ikke kun det som vi var inne på i sted, og i forhold til media og så videre, det også fordi, gitt at dette en vedvarende konflikt, og at Israel en rettsstat, så har Israel apparater for å takle den krigen, eller de krigene, eller de vepnede konfliktene, eller militæroperasjonene som de med jevne mellomrom har, på en annen måte enn de fleste andre demokratiske samfunn. Fordi demokratier, som for eksempel Norge, vi slåss typisk et helt annet sted. Folk flest ser det ikke. Altså det påvirker ikke den norske rettsstaten hvordan norske soldater opptrer i Afghanistan. Fordi de afghanske bøndene som eventuelt skulle være offer for norske soldaters rules of engagement, de har ikke adgang til norske domstoler, for å si det slik. Og heller stort sett ikke til norsk media, og så videre og så videre. Unntaksvis av og til, ja. Men som generell regel så er det ikke noe som det norske samfunnet nødvendigvis trenger å ta inn over seg sånn til daglig. Og det er jo selvfølgelig helt annerledes i Israel. Og det gjør at man har domstoler i Israel som forholder seg til dette. Man har en masse kommisjoner som forholder seg til dette. NGO-er selvfølgelig, både i Israel og utenfor, for å operere mye friere enn i de fleste andre samfunn, selv om det selvfølgelig, nå det mye fokus på at NGO-enes, de israelske NGO-enes er under veldig press, og det de for så vidt, men det har jo på en måte med litt andre ting å gjøre. Det har med, min måte å lese det på jo blant annet at russiske politikere i Israel har en annen forståelse av hva slags rom NGO-er skal ha, og de sitter jo med relativt mye makt i Israel i dag. Det er klart de kommer fra en helt annen tradisjon i Østeuropa. Men, og media i Israel. Og så har du den israelske høyesterett som sitter som High Court of Justice, the Supreme Court, sits as, altså det som en norsk rett som sitter som tingrett, for eksempel. Den har da kompetanse til å ta seg av både saker som gjelder palestinere på okkupert område, men den har også i den forbindelse opptrer israelsk høyesterett som en slags sivil kontrollorgan over hæren. Og det en konstellasjon som temmelig unik internasjonalt, at en sivil domstol, og det ikke noe, det er liksom noen av de virkelig gode jurister som sitter der, overprøver herrens vurderinger, og for så vidt overprøver deres vurderinger i forhold til hva som grensene på hva de har lov til å gjøre, også i forhold til folkeretten. Og der har vi mange dommer i Israel, og det noe som ikke finnes noe andre sted. Amerikanerne har noe, men på langt nær så mye som israelerne, på langt nær så detaljert. Men hva gjør det? Jo, det gjør at israelske dommer fra den israelske høyesterett, er en av de viktigste kildene vi har i folkeretten til å vise hvordan folkeretten skal forstås på dette området her. Og det gjør at når man går inn for eksempel i forhold til targeted killings, amerikanske praksis med droneangrep, eller amerikanske praksis nå med å skyte og drepe amerikanske statsborgere i Jemen, for eksempel. Ikke sant? Det ingen steder vi har kilder på det, unntatt i Israel i forhold til israelsk høyesterett og deres domspraksis på dette området. Og det er klart, da blir det kolossalt mye oppmerksomhet rundt Israel. Ikke sant? Det det som blir utgangspunktet. Og det ikke fordi at Israel det landet som har den verste praksisen på det området. Jeg veldig kritisk til en god del av det Israel gjør i forhold til palestinere og deres definisjon av target og så videre. Men
det spiller for så vidt ingen rolle i denne sammenhengen, fordi at det der man finner den kilden. Det gjør at det blir veldig mye fokus. Og i realiteten er det Israel som da definerer veldig mye av den internasjonale debatten og diskusjonene. Og i forhold til dette for eksempel, så har man en sånn, der har man amerikanerne og israelerne på en side, og en del andre stater som driver mye mer med militære operasjoner av den typen som handler om nasjonale interesser. De mener at man skal ha en snevrere definisjon av hvem som er sivile, og en videre definisjon av hvem man har lov til å skyte på. Sant? Altså, er det bare de som er involvert i krigshandlinger, eller er det også de som leverer våpen, er det også de som er med på å finansiere hele operasjonen? Hvor mange er det på en måte som inngår som det? Der har amerikanerne og israelerne og en del andre land, de har en tolkning, og så har man europeiske land på den andre siden med en annen tolkning. Men det handler jo til syvende og sist, så handler jo det om at i Europa så trenger man jo ikke så veldig, ikke sant? Man trenger ikke så veldig vide begreper av hvem som er stridende. Fordi vi er ikke involvert i noen væpnede konflikter på vårt eget territorium som handler om vår egen sikkerhet i snever forstand. Ikke sant? Og det er jo også litt av greia her. Og det er en viktig ting å ha med seg når man tenker på Israel her, at det er en annen type konflikt Israel er involvert i enn for eksempel Norge i Afghanistan eller i Libya. Det handler om helt andre ting, og det påvirker også måten folk forholder seg til hvilke regler som gjelder, ikke bare for oss og nå, men generelt. Og det er også for så vidt at noen ganger hvor et land som Israel vil gå ut og si at jo, dette er lov, så gjør de ikke nødvendigvis det fordi at de praktiserer det. Men de vet at de er et land som følges ekstra godt med på. Så hvis de i dag sier at nei, vi anser dette som ikke å være lov, så kan ikke de komme i morgen og si jo, nå mener vi det er lov likevel. Så de, fordi de har så mye oppmerksomhet på seg, så må de liksom hele tiden si at vi har så høyt tak her. Det skal være, ikke sant? Og det er noe som da sjokkerer mange. Men i realiteten så handler det om at israelerne, når de sier dette, så forholder de seg til den virkeligheten som den væpnede konflikten i realiteten skaper. Ikke sant? Så det er en mer ærlig tilnærming, vil jeg hevde, i hvert fall. Og så har man også det som er at når du har en vedvarende konflikt, så har du mye mer synlighet på offrene, og du har også en infrastruktur rundt offrene, ikke sant? En mobiliseringsapparat internasjonalt. Hvis du ser på hvitt fosfor, som jeg, det er ikke sikkert alle her vet hva det er en slags selvbrennende materie som man bruker i våpen. Det har man gjort lenge, fordi først og fremst så bruker man det for å lyse opp områder, eller som tracers. Jeg skal ikke bli for teknisk her. Men det er en materie som ikke er forbudt etter folkeretten. I seg selv. Hvis du bruker den mot sivile, altså mot sivile har du ikke lov til å bruke noen ting, men bruker du det i tett befolkede områder hvor sjansen er stor for at sivile vil bli rammet, så er det noen stater som har skrevet under på traktater om at det er forbudt. Blant annet Norge. Det har ikke Israel gjort, og det er mange andre land som ikke har gjort det, av de landene som er mye involvert i krigføring, som er en sånn klassisk sak. Men det er et omstritt våpen, fordi det forårsaker veldig store lidelser hos soldater også. Og så er spørsmålet, ja, men da blir det jo mye fokus da, når man bruker dette. Ja, det blir det. Særlig hvis det er Israel som gjør det. Og i løpet av Gaza, altså Kestled-operasjonen i 2008-2009, da var det påstander om at hvitt fosfor ble brukt på Gaza. Og det ble brukt. Og da ble det en voldsom diskusjon rundt hvorvidt dette her skulle forbys, hvorvidt man burde få en kampanje for å forby det, og så videre. Og det snakket man for så vidt mye om. Men når man i 2009 og 2010 brukte hvitt fosfor i Afghanistan, det blir brukt i utstrakt grad. Vi vet ikke helt hvem som brukte det. Antageligvis brukte både amerikanerne og Taliban hvitt fosfor. Men det var det ingen som var spesielt interessert i. Ikke sant?
Og det ikke fordi at det liksom en sånn, å vi skal på en måte bare se på hva israelerne gjør feil. Jeg tror ikke det. Jeg, altså, også de som på en måte jeg kjenner som har den samme tilnærmingen, det handler ikke om det. Det handler om at de egentlig, for det første så vet de ikke at vår koalisjon i Afghanistan benytter seg av hvit fosfor. Det står med utrolig sånn små skrift i veldig sånn bare en dag i en avis. Eller det står ikke egentlig i aviser i det hele tatt, det står på nettet. Ikke sant? Det står på spesielle steder og så videre. Så man er på en måte ikke klar over det. Og så ser man heller ikke konsekvensene, fordi det ingen som løper rundt med fotografier og så videre. Men det som interessant her at du har ikke det mobiliseringsapparatet rundt, ikke sant? Altså det et vedvarende apparat som ligger til stede rundt den israelske palestinske konflikten, som klarer å drive opp media og politiske kretser og så videre. Og så klart, det en sånn, det et institusjonalisert nesten. Og det klart, for meg som humanitærrettsjurist, så ser jeg det som veldig positivt, for de hadde det ikke vært for det, så hadde vi antageligvis hatt veldig mye færre traktatregler i dag, og det hadde vært et problem, fordi at man kan gjerne si at ja, ja, men når man kriger så bryr man seg ikke om. Jo, det gjør man faktisk. Sånn? Så det jo på en måte en god ting. Det som problemet her jo at Israel får så utrolig mye fokus. Sånn? Og veldig mye kritikk blir rettet inn mot Israel på den måten. Altså jeg skal ikke stå her og si at Israel ikke har veldig mange svin på skogen, også i forhold til denne materien her. Men mitt poeng her at det en synlighet og en funksjon og en åpenhet og en infrastruktur rundt Israels militæroperasjoner som ingen andre aktører i verden, inkludert amerikanerne, kan vise til. Ja. Og så har jeg for så vidt lovet at jeg skal sammenligne likevel. men det blir veldig overfladisk sammenligning, fordi dette her egentlig en sånn umulig ting å sammenligne. På grunn av det jeg har snakket om, ikke sant? Fordi at jeg kan selvfølgelig si at mens kastleddoperasjonen foregikk i 2008-2009, så var det en kolossalt stygg massakre i Ituri-provinsen, hvor det var en masse barn som ble drept. Det var ikke veldig mange som hørte om det. Selv i mine kretser så var det nesten ingen som hadde hørt om det. Ikke sant? Det var spesielt. Hva? Hvilket land? Ja, ikke sant? Den ligger i Kongo. I Øst-Kongo. Ja, det var i januar. Det var for så vidt helt... Nei, altså, jeg tror det snakket om... Det var 100... Jeg har ikke sett noen bekreftelse på det, men det var snakk om veldig mange barn. Som også var det samme som skjedde på Gaza. Ikke sant? Det var veldig mange barn som var offre. Jeg tror det var snakk om... De rapporten som jeg har sett på det handlet om, jeg tror det var 123 eller noe sånt, hvor fleste barn var barn. Men hvor det var en annen type drap, ikke sant? Det var ikke barn som døde som følge av massiv bombing. Det var barn som ble drept på en måte hånd for hånd. Litt av det som skjedde i Syrien nå, ikke sant? Hvor man på en måte, det noe annet å skyte på en bygning, og den bygningen faller sammen, og der det 8 barn. Hvis man vet at det 8 barn der, og ikke har noen annen grunn til å skyte på den bygningen, så det en krigsforbrytelse, så enkelt det. Men hvis man går inn der og skyter barna på klosshold, eller med nakkeskudd, eller skjærer av i hodet, altså, da vi på en måte i en annen kategori, og det var litt av den type kategori man snakket om i Kongo, i hvert fall innledningsvis, ikke sant? Men dette her ble forbigått i stillhet, som en type krigsforbrytelse i en annen kategori, uansett. Altså den type militær operasjon da, i en annen kategori. Men når man ser på Sri Lanka, så det kanskje mer aktuelt, fordi det en større, altså det en konflikt som også har en god del internasjonal oppmerksomhet, og i Norge har den jo det selvfølgelig, på grunn av vår rolle der, som jo også forbigås i stillhet. Selv om det for så vidt interessant hvor lite som har blitt sagt rundt Norges rolle i Sri Lanka
og den slutten som man fikk på borgerkrigen, og hva linken der. Dette noe som i stadig større grad diskuteres internasjonalt. Jeg var i Oxford her for 2 måneder siden på et akademisk seminar med akademikere fra hele verden som diskuterte militære operasjoner. Og da ble plutselig en halvtime ble viet til Norges rolle i Sri Lanka. Og jeg var den eneste skandinaven til stede på hele greia. Og det var noe alle var veldig opptatt av, og det kommer bøker om det og så videre. Ja. Så, men det jo ikke noe som vi diskuterer så mye her hjemme. Problemet med Sri Lanka var at det skjedde jo på våren i 2009. Altså sammenfalt i tid med kast ledd. Og det var relativt tidlig klart at det ble begått virkelig store overgrep i den konflikten. Fordi man hadde blant annet kvinner som var drept med nakkeskudd. Ikke sant? Altså 30 kvinner, eller 14 tror jeg det var som var den ene episoden, som var rett og slett henrettet. Altså kvinnelige soldater som var rett og slett henrettet. Som var veldig tidlig. Ble det klart at her ble det brukt en type strategi fra lankesiske myndigheter som var totalt i brudd med folkeretten. Og etter hvert så har det jo kommet frem at antallet sivile, det er fortsatt ikke bekreftet, og det kommer vi aldri til å få bekreftet, men man snakker nå om, jeg tror de siste tallene hvor FN ligger på ca. 30 000 sivile som ble drept den våren. Så det er kolossale lidelser for et relativt lite folk. Altså. Det er ikke så mange tamiler som bor i de områdene som ble rammet. Men så er spørsmålet, hvordan reagerer verden på dette? Jo, det var noen som snakket om krigsforbrytelser på Sri Lanka. Sri Lanka sitter jo i FNs menneskerettighetsråd, så de foreslo en resolusjon som commend the military actions of the Sri Lankan government, som det var mange som var helt enige i. Ikke sant? Og dette her er det samme menneskerettighetsrådet som da har vært veldig klar og tydelig på israelske handlinger. Nå er det vel slik at menneskerettighetsrådet i FN, det ble opprettet i 2006, hvor man forsøkte å få liksom, denne type diskusjoner som handlet om overgrep bort fra Sikkerhetsrådet og generalforsamlingen og inn i et eget råd. Og den gjør en god del ting som er bra, men når det gjelder de spesialsesjonene som de har, det er da sånne sesjoner som de tar fordi de er spesielt opprørt over noe, så er det klart at av de første 10 spesialsesjonene som dette rådet hadde, så var 5 handlet om israelske handlinger. Sant? Nå er det slik at de neste 9, der er det bare 1 som handler om israelerne. Så her skjer det nok noe. Det handler selvfølgelig også litt om den arabiske våren og sånn. For det er mange araberland som tas opp der. Men det er mulig at dette her nå kommer til å gå seg til. Men innledningsvis var det veldig nedslående å se hvor politisert den dekningen var. Man kan jo gjerne si at det er fordi at det er flere konflikter som nå på en måte tas opp, men det overfokuset som man hadde i begynnelsen i Menneskerettighetsrådet ser ut til å ha lagt seg nå. I hvert fall til en viss grad. Men nå har det jo tatt 2 år, 3 år nesten før man begynner å snakke om internasjonale resolusjoner mot Sri Lanka, eventuelt etterforskning, eventuelt om man har fått en internasjonal rapport på det og så videre. Men det tar veldig mye lengre tid, og det skjer sakte, det skjer litt sånn, ja, hva skal nå dette lede til, og hva, ikke sant? Mens i forhold til Israel så skjer det meget raskt og effektivt. Og kanskje kanskje sammenlignet med reaksjonen andre steder, litt for raskt, kanskje. Og så har man det som er vårt utgangspunkt når vi forholder oss til Israel, er jo selvfølgelig også Norge. Og da er det jo slik at Norge er et spesielt land i verden på veldig mange måter, og ikke minst i forhold til militære operasjoner, fordi vi er vel strengt tatt, med unntak av den andre verdenskrig, har vi vel egentlig ikke vært involvert i militære operasjoner som har vært helt nødvendige for norske interesser eller for norsk sikkerhet, og så videre.
Og det preger selvfølgelig også måten vi forholder oss til militære operasjoner på. Norge utrolig opptatt av å få mange regler som regulerer krigens folkerett. Og det mener jeg helt riktig, og det bra. Men noen ganger så bærer vi preget av at vi ikke har så veldig mange konflikter selv. Det litt denne boblen. Under Genève, altså forhandlingene på 70-tallet, når Genève-konvensjonen skulle få to tilleggsprotokoller, så argumenterte blant annet Norge med at Genève-konvensjonen skulle anvendes i sin helhet også når man hadde borgerkriger, eller såkalte ikke-internasjonale væpnede konflikter. Hva skjer når Norge blir involvert i en ikke-internasjonal væpnet konflikt i Afghanistan? Da burde jo vi si, å ja, men nå bruker vi liksom, nei, hva sier Norge? Nei, dette er ingen, først sier vi, det er ingen konflikt. Og når det blir såpass mye konflikt at de må innrømme at dette er en konflikt, så bruker vi på en måte det samme argumentet som en del land som vi til vanlig ikke vil sammenligne oss med, bruker. Sant? Neida, vi er bare bundet av dette, og knapt det. Ikke sant? Vi sier at norske soldater ikke engang lovlig mål, implicit, de er sivile. De kan, ikke sant? Vi bruker et helt annet sett av argumenter når vi selv involvert i en krigssituasjon, som selv ikke befinner seg på norsk territorium, og som egentlig ikke handler om reelle snevre norske sikkerhetsinteresser. Ja? Men for Norge så er det, og det er for så vidt bra at Norge er offensiv, men å bruke liksom norske erfaringer som utgangspunkt for hva man mener, for eksempel israelerne skal forholde seg til når de har sine militære operasjoner, det blir en ganske søkt sammenligning, rett og slett. Nå sammenligner jo jeg, men det er litt for å på en måte se hva er det som er greia. Våre to kriger de siste årene, hvor vi har vært involvert i Afghanistan og Libya, så har jo vi veldig restriktive regler for hva våre soldater har lov til å gjøre. Men hvorfor har vi det? Jo, fordi det kan vi tillate oss å ha. Ikke sant? Når vi sier at våre soldater som flyr over Libya, de skal ikke bombe det målet, de skal ikke bombe det målet, de skal ikke bombe det målet, og hvis vi er i tvil om at det er sivile slik og slik, så mener vi egentlig at vi har lov etter folkeretten, men det skal vi ikke gjøre nå. Hvorfor skal vi ikke gjøre det nå? Det trenger vi jo egentlig ikke. Dette her er jo en militær operasjon for helt andre formål enn å bevare reelle norske sikkerhetsinteresser. Ikke sant? Hadde det vært snakk om å beskytte norsk territorium, så kan jeg love dere vi hadde hatt et helt annet utgangspunkt. Ikke sant? Hvis det hadde vært reelt eller ikke, det spiller ingen rolle. Altså, hadde man på en måte hatt en forestilling om at det var den type ting man skulle gjøre, at man skulle beskytte norske borgere mot eventuelle angrep, da er det en helt annen situasjon. Og så kan man selvfølgelig si, jo men altså, israelerne, de burde være større. Nei, men det kan vi på en måte ikke si, ikke sant? Det er helt ulike kontekster, fordi vi er involvert på en annen måte. Men hvis jeg skal trekke frem akkurat det med hvordan Norge argumenterer når vi ikke har noen forestilling om at vi skal være en part i en væpnet konflikt, og vi plutselig blir det. Hvis du ser på forskjellen mellom hva vi sier generelt, og hva vi plutselig sier når vi er i den konflikten, og det gjaldt egentlig det samme i forhold til Libya, så er det et milevis, et hav av forskjell der også. Så kan man si, ja, er det da slik at man er dobbelt moralistisk når man forholder seg til Israel og hva som er lov og ikke lov? Nei, da er vi tilbake på det vi snakket om i sted, ikke sant? At Israel har en annen tolkning av hva de har anledning til å gjøre enn det europeiske land har. Og det handler egentlig om hva slags utfordringer de har i sin egen hage, eller sin egen bakgård, eller i sine naboland. Alt etter hvordan du ser på det. Ja. Og så kan man si, ja, men blir Israel uforholdsmessig mye straffet for det? Altså i forhold til hvor mye fokus det er? Altså, hvis dere ser på det jeg gikk gjennom innledningsvis, så kan du velge å se på det som straff. Jeg velger å se på det som noe annet. Men å si at Israel blir holdt til andre standarder enn mange andre land, det er helt klart. Men det er som sagt en grunn til det.
Og så kan man selvfølgelig si, ja, er det riktig eller galt, er det godt eller dårlig? Vel, det kommer an på. Jeg mener som sagt delvis at det en bra ting. Men jeg ser jo at Israel lider som følge av det. Kanskje i veldig, altså i uforholdsmessig stor grad i forbindelse med sånne større militære operasjoner. Men som sagt personlig så ser jeg at det har også en del positive konsekvenser for offre i veldig mange andre konflikter faktisk. Og det bringer en slags åpenhet rundt diskusjonene som vi ikke ville hatt hvis ikke Israel hadde gjort det på den måten. For det er ikke franskmennene som kommer til å drive dette fremover, for å si det slik altså. Og heller ikke nordmennene. Og i hvert fall ikke marokkanerne. Ikke sant? Uten at det er noe spesielt med Marokko, men det er på en måte land hvor man ikke har hverken den synligheten eller den åpenheten eller den institusjonaliserte tilnærmingen til det. Og det gjør jo at når for eksempel den spanske dommeren som gikk etter Pinochet i London for noen år siden for internasjonale forbrytelser i Chile under diktaturet, og som har gått etter mange, når han ønsket å straffeforfølge israelske militære ledere for, det er flere ting som har vært på tapeten der, men det var særlig da, elimineringen av ingeniøren tilbake igjen i 2002 med familien, hvor det var mange i hans familie av barn og sivile som døde som følge av det angrepet. Og så har det vært også vel Jenin-affæren, og så er det snakk om Libanon, så vidt jeg husker. I hvert fall er det flere episoder som har vært som forsøkt brakt foran de spanske domstoler. Så det er klart når spanske domstoler gjennomgår hva som er systemet i Israel for å takle dette her på hjemmebane, så blir de sittende, men dette her kan ikke vi gjøre noe med, for dette her er jo faktisk ikke bare et rettssystem som forholder seg til militære operasjoner, men et rettssystem som antageligvis er bedre til å gjøre det enn det spanske domstoler ville vært, ikke sant? Fordi at de har en helt annen kompetanse, de har en helt annen presedens på det. Så de, altså, og det som var litt av problemet i forhold til argumentasjonen rundt å overføre Israel-Palestina-konflikten til den internasjonale straffedomstolen, fordi man ønsket å stille noen til ansvar for det som skjedde, for alle de barna som jo faktisk døde under den konflikten. Ja, så ønsker man jo at noen må stå til ansvar for dette. Så ønsker man å føre den over til den internasjonale straffedomstolen i Haag. Resultatet av det ville antageligvis vært at altså israelske ledere hadde i hvert fall ikke kunnet stille for retten, fordi de ville hatt et eget system som kunne tatt det. Ja. De israelske soldatene som faktisk var med på et par av de episodene som helt klart var utenfor det som er lov, de ble tatt hånd om stort sett av det israelske systemet selv. Et par av dem har blitt henlagt, men det er det relativt mye furore om, også i Israel. Det som hadde blitt enden på viset, antageligvis, at palestinske militære ledere og andre enkeltindivider ville blitt brakt til Haag og dømt. Fordi de har ikke et rettssystem som tilfredsstiller internasjonale standarder, for det første. For det andre, så er det nå en gang slik at folkeretten behandler stater mye bedre enn den behandler ikke-stater. Det gjør at en del av de våpnene som palestinerne tyr til, det er ikke lov i folkeretten. Det er ikke så rart, fordi det er staten som lager folkeretten om hva som er lov og ikke i krig. Mens det israelerne gjør er i det store det hele innenfor. Og Israel har jo også noen av de fremste folkerettsjuristene på dette området, helt uten sammenligning. Så enden på viset ville nok antageligvis vært at du ville fått palestinere som ble dømt for krigsforbrytelser, mens at israelerne ikke ville blitt det. Så. Er det rettferdig? Jeg mener at det er ikke spesielt rettferdig. Men det er ikke dermed sagt at man skal overfokusere på at israelerne har begått krigsforbrytelser. Altså det er på en måte, det er ikke det som skal gjennombrette balansen her, for å si det sånn.
Nei. Men dette her er til syvende og sist, kan man si noe om i hvor stor grad Israel overholder folkeretten når de er involvert i militære operasjoner? Ja, altså det vi kan si noe om er at av de kriteriene som normalt øker sjansen for at man overholder regler i militære operasjoner, så har Israel så å si alle. Ikke sant? De har disiplin, som er en disiplin som ikke er der først og fremst fordi man ikke skal bryte noen regler. Det er en disiplin som er der av militære hensyn, ikke sant? Fordi det er først når du har skikkelig disiplin at du har en effektiv militær operasjon. Men den har også den konsekvens at du har soldater som følger ordre og som ikke går utover det. Og etter hvert som man er i konflikter som drar ut, sånn som den israelske, som langvarig, og hvor du har lav intensitetskonflikt, så blir det viktigere og viktigere, kanskje ikke med den militære dimensjonen av det, men den politiske dimensjonen blir veldig viktig. Ikke sant? Så det faktum at du da bruker for mye vold i en situasjon, vil slå tilbake på deg selv, og vil tjene motstandere. Så derfor er det veldig viktig at soldaten er godt trent for den type situasjon. Og det gjør jo israelerne. Ikke sant? Opplæringen er bra sammenlignet med de som de er nærliggende å sammenligne de med. Den har blitt bedre etter mye internasjonale rapporter og sånt. Den har kommet seg faktisk en del de siste årene. Så man kan jo ikke si at det ikke virker å få en masse internasjonale rapporter skrevet om seg. Men per i dag så er det i hvert fall, har de noe som mer opplæring enn så å si alle andre militærer som det nærliggende å sammenligne seg med. Når det gjelder intern overvåkning og ekstern overvåkning, også fra domstoler, så er den i en særstilling. Og effektiv implementering, så er de også, så kommer de godt ut. Det som er hovedutfordringen til israelerne i dag, vil jeg påstå og hevde, er at Israels militære forholder seg veldig mye til det som egentlig skulle vært politiets oppgave. Det er denne blandingen, hvor er grensene mellom det som egentlig man kan bruke militære midler på, og egentlig militære operasjoner, og det som ikke er det. Det er det som, altså det israelske nærværet på Vestbredden, som er etter mitt skjønn en okkupasjon, altså en okkupasjonsmakt, vil være utsatt for det. Det er jo det samme som vi holder på med i Afghanistan, det er bare der kaller vi det noe annet, men på en måte noe av oppgavene er litt ligner. Det som skjer når du bruker militære til den type oppgaver over lengre tid, er at du forandrer en god del sånne intuitive ting hos militæret. Israelerne selv mente jo at etter Libanon, en av forklaringene på hvorfor det gikk så galt i Libanon, sett fra et israelsk perspektiv i 2006, var at våre soldater har drevet for mye med policing de siste årene, politi i realiteten som skal passe på bosettere på Vestbredden og passe på andre ting, men i en sivil befolkning som egentlig ikke driver med krig i ordets egentlige forstand. Når du har soldater som opererer i den type kontekster lenge nok, så ødelegger du militære kapasiteten din, fordi at de blir vant med å bruke makt på en helt annen skala. Så de er for seine på avtrekkeren, rett og slett, i forhold til å stå overfor Hizbollah. Det er jo forferdelig å stå her og si det, men det er på en måte konklusjonen. Ja, hvis man skal være så ærlig. Ikke sant? Men så har du det motsatte, for flotillaen, hva er det som skjer der? Der er det akkurat det motsatte. Ja? Det skulle jo egentlig være en politioperasjon, men hvor israelske soldater helt klart er for raske på avtrekkeren. Nå snakker jeg ikke om de som fikk kniven på strupen, men generelt så illustrerer den at israelske militære er vant med en høyere grad av fiendtlighet enn det de møter fra i hvert fall generelt europeiske fredsdemonstranter, selv om selvfølgelig hvem som var på den båten, det skal jeg ikke si noe om her, der finnes det mange versjoner, og jeg tilhører vel de som ikke tror at det var rene fredsduer ombord. Men det er for så vidt ikke så interessant, fordi det illustrerer er at de bruker for mye vold for tidlig.
Ikke sant? Så det vil si at det, når du har en situasjon som israelerne har hatt i mange år på Vestbredden, etter hvert, før var det også i Libanon og på Gaza, men nå på Vestbredden, så ødelegger du både militærets kapasitet til å være en reell makt som slåss kriger mot en stor militær fiende, og du ødelegger militærets evne til å være en mer sivil aktør, fordi de er for raske på avtrekkeren, rett og slett. Og det er den praktiske utfordringen for det israelske militæret, slik som jeg kan bedømme det. Men gjør det Israel til den slemmeste gutten i gata? Ja. Det trenger ikke jeg å svare på, men hvis man ser, hvis man skal svare på det spørsmålet, så bør man på en måte ta disse dimensjonene i betraktning, og så kan man jo konkludere med det man selv ønsker. Ja, du kan gjøre. Jeg er ikke fornøyd med. Du må jo svare på spørsmålet. Nei, altså, som sagt, så mener jeg at det er tilnærmet umulig å sammenligne israelske militæroperasjoner med noen annen aktør, nettopp fordi det er en konflikt som har vært så lenge, og som har så mange lag, og som handler både om reelle, nær sagt konvensjonelle militære operasjoner på den ene siden, og lavintensitetsoperasjoner på den andre. Men hvis man sammenligner israelere, altså israelske militære operasjoner, og deres forhold til krigens folkerett, og i hvor stor grad man må anta at den brytes, slik krigens folkerett defineres av noen viktige stater internasjonalt, så kan man ikke si det. Legger man den europeiske tolkningen av krigens folkerett til grunn, så vil både israelerne og amerikanerne komme dårligere ut på en del punkt. Kanskje. Fordi, og det er noe som jeg synes er problematisk, det som skjedde for 5 år siden var en ting, den argumentasjonen som ble brukt av europæere for 5 år siden, og den argumentasjonen som kanskje blir brukt i 2012. Hvis vi for eksempel får en konflikt i Syria i 2012, Gud forby, hvor NATO blir involvert, så er jeg jammen ikke så sikker lenger på at forskjellen mellom europeiske land og Israel vil være så stor på en del, på noen punkt. Men for men som sagt, da er vi tilbake på hva er det, hva slags type konflikter står man overfor, og hva slags type fiender har man. Men er Israel den slemmeste gutten i gata når det gjelder brudd på folkeretten i krig, så er mitt svar nei. Hva kan vi klare på?